Yes. En riktig god formiddag, ettermiddag, kveld. Jeg vet jo ikke når dere ser dette på YouTube. Nå skal dere få nok et eller to hint fra meg og Truls her, denne gangen digitalt. Skjerp hjernebarken, følg nøye med. Vi skal gi dere to nye hint. Lykke til. Yes, første spor, første hint. Det jo ofte sånn at når man skal være litt strategisk, så bør man bygge allianser. Og første hint dreier seg nettopp om det, allianse. Det landet vi skal til var faktisk med i verdens første militære allianse. Der fikk dere noe å tenke på, men vi skal gi dere ett hint til, og det det Truls Tessem som skal få lov til å gi dere. Så da setter vi over til Truls. Fy faen kaos, de der fredagene harde. Jeg knekt. Men det var spor. Det var spor. Vi skal ha spor. Vi gleder oss til å reise. Vi må hjelpe dere. Og det sporet jeg skal gi dere, det handler om, altså, landet vi skal til ansvarlig for opphavet av ordet guerilla. Det har også vært involvert i guerillakriger selv. Lykke til, sier ikke mer. Ja. Da har dere fått to nye hint. Det fem uker til vi reiser. Vi håper dere nå på sporet av retningen i hvert fall. Vi skal ikke nordover, det kan vel egentlig slå fast, Truls. Det kan vi. Vi må hjem og pakke. Yes. Vi ses. Ha det godt.